I kveld så er Dansnytt på Lavotunet på Dokka Camping. Og Dansnytt vil gjerne presentere dansebandene. Hei, jeg heter Simen, og jeg har spilt trommer i dansebandet siden 2021. Hallo, ja, det er Bjørn her. Jeg har spilt bass i dansebandet siden 2008. Så er det Arnstein. Jeg har hørt meg siden 1981, da. Så jeg hadde lite av pause på et halvt år, da, men ellers har jeg vært med å drive det siden den gangen. Hei, jeg heter Oddjan, og jeg spiller saksofon. Begynte i dansebandet i 1996, hadde et opphold fra 2006, og begynte på det for drøyt fem år siden. Da. Hei, jeg heter Svein Egil Bjørge, og begynte i dansebandet i 95, og spilte der frem til 99, ja. Hadde litt av pause, og begynte alltid i 2006, nå han ville ha hele pause. Ja, og spille saksofon og trekspill og litt diverse. Hei, jeg heter Vidar. Jeg har vel vært med siden 2019. Ja. Ja. Og spiller tangenter, keyboard. Hallo, hallo. Jeg heter Christian og var med i dansebandet i hele 2022. Og så er jeg innatt som en vikar nå denne helgen her. Jeg tror også vi må fortelle litt om hvor vi kommer fra, selv om jeg har hørt visse rykter om Snertingdalen, så vil jeg vite litt hvor kommer hver enkelt fra. Ja, jeg kommer fra Birje. Snertingdalen. Ja, jeg er vel Snertingdalen, ja da. Jeg er fra Raufoss, men jeg bor på Fosenhalvøya i Trøndelag. Og jeg er en enkel mann fra Birjestrand. Billit Lena. Jeg er fra Skreia. Og disse gutta her har jo holdt på i mange år, da. Så, Arnstein, har du noen sånne tanker om hva er det største, eller flere store ting som dere har opplevd? Vi har fått lov til å være med på det meste. Det er klart at vi kom jo, altså, når vi la inn satsingen på dette her, så var vi på en liten bølge sammen med flere andre band, da. Og fikk store opplevelser i forbindelse med de store galla som var på slutten av 90-tallet, og utover på 2000 til ja, 2010-12, og jeg har fått lov til å oppleve det meste, så absolutt. Plater, Spellemannpriser, altså, eneste vi mangler er faktisk en egen gullplate, men vi kan jo kjøpe en da. Ja, da kan vi jo tenke litt når du sa det, så kan vi lure litt på fremtiden til dansebandet, hvilke tanker har dere? Her er jo fritt fram for flere å si noe her. 30 år tall, om ikke? Jo, så lenge forsikringen gjelder, så... Nei, da, men altså, vi lever jo egentlig i nuet, og vi har jo drivet på et mye høyere nivå, ikke sant? Her, sånn aktivitetsmessig, det vi gjør i dag, da. Men vi gleder oss med musikken, har dette her som en ren hobby nå, og så lenge markedet er der, og folk vil ha oss, så tror jeg at vi vil være med, og det er i hvert fall intensjonen min, og det tror jeg er at flere. Ja. Hvis jeg hadde vært en arrangør da, i Norge eller Sverige, hva gjør jeg for å få tak i dansebandet? Jeg har ikke lyst på dem, ikke sant? Ja, ja, altså, det kan jo kontakte meg direkte, men vi har også en bookingavtale med en Jan Husebæk, JH-formidling. Så det er flere muligheter, og jeg står fortsatt i katalogen, så det er bare å ringe. Ja, det høres greit ut det. Ja. Til slutt så vil jeg gjerne at dere åpner hjertet litt og har litt ting å fortelle Dansnytt publikummet. De kommer til å se dette intervjuet her, de kommer til å følge dere, de kommer til å følge mange andre også, men har dere noe på tanke til Dansnytt publikummet? Ja, er det noen som vil si noe? Ja. Både da når han kjøpte reinstyr på Finnmarksvidda, ja. Som jeg tenker ut for en senere anledning. Nei, men altså, det er klart at det hadde ikke vært for det publikummet som er der ute fra Sideslekk, så hadde ikke vi heller vært noe. Så vi setter jo utrolig pris på alle som er glad i dansmusikk og som er ute og danser. Altså, det er alfa og omega for det vi driver med, ikke sant? Og så se den responsen som man får ut av publikum, og hva publikum gir tilbake til oss. Dette er jo en toveis kommunikasjon.
som får vi energi fra publikum, så får de enda mer energi fra oss. Mm. Og det er det som er så fascinerende med å holde på med dette her da, synes jeg. Litt motsatt også egentlig, altså hvis vi prøver å se på ut av vitsen, så smitter med en gang. Ja, ja, ja. Og det er klart, det, liksom, vi kjører to sakser, og jeg vet ikke om det er noen band i Norge som har det lenger. Det er vel nesten ingen som har det, og det er vel nesten ingen som er sjumannsbesatt. Ja, det er jo ute og sjåser blant publikum og står på og lager litt spettaket. De har jo vært oppfattet som Knoll og Tott, ikke sant, i mange sammenhenger gjennom mange, mange år. Så. Du og ja. Nei, altså det er veldig fint å ha dem i rett tid. Det var gode ord på slutten av intervjuet. Vi sier tusen takk til dansebandet. Takk skal du ha. Takk skal du ha.